Oslo rådhus, som ble innvidd under byjubileet i 1950, er rikt utsmykket, slik som rådhusene var det i gammel tid. De store veggmaleriene er utført av landets ledende kunstnere. De betegner foreløpig en kulminasjon av det moderne norske monumentalmaleriet som har utfoldet seg siden Edvard Munch dekorerte universitetets aula. Rådhuset vekker kanskje størst oppmerksomhet med sine veggmalerier. Men slike veggmalerier av store kunstnere finnes også i en rekke andre offentlige og private bygninger i Oslo. I 1920-årene begynte malerne å utsmykke offentlige bygninger med fresker, det vil si bilder malt på den våte murveggen. Den unge Alf Rolfsen har i telegrafbygningen skildret anlegget av telegrafen utover vårt langstrakte land og dens betydning i arbeidslivet. Det ble gjerne de store bygningene vi alle før eller senere besøker, som ble utsmykket på denne måten. I Deichmanske bibliotek malte Axel Revold et felt der gruppen av vitenskapsmenn og diktere vitner om våre nye helter. Mot en bakgrunn av natur og klassiske bygninger ser vi Abel, Sophus Lie, P.A. Munch og Wergeland. Symboler på en nasjonal grotid i vitenskap og diktning. I Oslo Lysverkers ekspedisjonshall har Per Krog lagd et panorama over det moderne samfunns drivkraft, elektrisiteten. I Folkets hus har Yngve Andersson vist oss mennesker som frigjør seg fra lenkene. Bildet kalles Liberté, friheten. Og her er Caritas, symbolet på nestekjærligheten. I Freia-salen har ingen ringere enn Edvard Munch malt en rekke felter med forskjellige motiver. Feltene er malt i olje. Det var Munch som med sine malerier i universitetets aula løftet utsmykkingskunsten opp til en monumental og stor kunst blant våre malere. Her malte han det enkle og stortenkte historien, hvor den gamle mannen beretter den historiske tradisjonen til gutten. Fra slektledd til slektledd går beretningen. På veggen midt imot sitter Alma Mater, moder jord, den barnerike moren, i et fruktbart sommerlandskap. Hos henne sitter barna, som opplever naturen og alle dens mange små undre. Og i fonden stiger sola opp fra havet. Den trenger fram og får livet til å gro. Per Krogs første store utsmykking var i sjømannsskolen på Ekeberg. Han tok til med å lage fresker i 1920-årene, samtidig med Revold og Rolfsen. I velvet i korridoren gir han de gamle stjernebildene som er knyttet til månedene, sin egen og moderne form. Dette er avreisen. Tremasteren tøves ut av havnen. Det er høytidelig, som en avreise må være. Og samtidig kryr det av liv og små muntre detaljer. Vi finner så meget i disse bildene. Det er godværseilas og forlis, hvor menneskene og deres skute blir puslerier i det veldige havet. Slik kan vi gå i korridoren kloss inn på bildene og se disse småpartiene, hvorledes de skibbrudne slåss med det opprømte havet. Her har skibbrudne reddet seg i land på fyret. Her har noen reddet seg i land på en holme med en liten hule som gir dem ly i det stormende været.
Og oppe på toppen sender en skibbruden ut nødsignaler. Men en vakker dag glir damperen inn på fjorden, og sjøguten skynder seg i land inn til dem som har ventet der hjemme. Ute på brygga står de og venter. Nå får de se sin kjære igjen. Nå får de høre nytt fra den store, ukjente verden. Ja, berette kan han nok om maleriske og ukjente steder. I dette Venedig-motivet har Krog lagd en morsom liten bru over en dør i korridoren. Caféen i Grand Hotel var byens møtested, og Per Krog har gitt et muntert bilde av denne svunne tiden, da striden gikk høyt mellom kunstnere og litterater om de kunstneriske idealer. Over Karl Johan føres striden mellom allegoriske figurer. På dette bildet finnes en rekke kjente personer i hovedstadens intellektuelle liv. Inne fra venstre kommer den tilknappede Ibsen. Ved bordet i forgrunnen ser vi den verdensfjerne Obstfelder. Millie og Ludvig Berg går nettopp ut, og den skjemtsomme juristen Bill Aubert løfter glasset. Gjennom vinduet ser vi rikmannen Thorvald Meyer og Ivar Aasen. Ved bordet her sitter i profil Edvard Dieriks, det vonde værs maler, i samtale med Christian Krog. Den pompøse Fritz Tøvlov hører også til i dette miljøet, mens den unge og begavede Edvard Munch holder seg mer for seg selv. Universitetsbibliotekets trappehall smykket Axel Revold og Per Krog med mytiske motiver fra diktet Voluspå. Det ble bekostet av en privatmann. Revold malte treet Yggdrasil. Ved foten av treet sitter de tre norner. Og til venstre ser vi volven som forkynner Ragnarok. Dette er Ragnarok, undergangen, som er malt av Krog. Her ser vi den moderne mekaniseringen og krigen. Individet bryter ut av rekkene, men blir knust av robotmennene i krigsmaskinene. I feltet med den nye jord, malt av Revold, våkner håpet på ny med det unge paret som har overlevd Ragnarok. I laugsalen i Håndverkeren har Rolfsen lagd en rekke bilder fra de forskjellige håndverk. Rolfsen har blant annet fått fram en meget sterk dybdevirkning i disse bildene. Alf Rolfsen er mester for 1930-årenes store utsmykking av det nye krematorium. Her er menneskelivet skildret i store bildefelter. Gjennom dem alle går treet som symbol på livet. Her er treet som plantes. Her er treet i dvale, mens den fruktsommelige står ved siden. Barnet er født. Lyset flommer inn i fødselsstuen, og treet kaster en lett skygge mellom moren og barnet. Så begynner det lille mennesket sin gang i livet. Barna leker ved elven, den elven som går gjennom livet. I ungdomsårene under blomstrende trær. Gjennom stengende uryddig skog. Til alderdommen da mennesket ser tilbake på livet som er forbi. Brua bak fører den gamle over til det ukjente.
plafondveggen kaster det spinkle treet sin korsskygge på tåken. Det er skudd på en mektig stamme som skyter opp. Mennesket frigjør seg av sitt hylster. Over det hele senker natten seg med sitt stjernevelv. Oslo Domkirke er smykket med takmalerier utført av Hugo Laus mor. I tre av kirkens tverrskip er trosbekjennelsens artikler anskueliggjort. Her er skapelseshvelvet som anskueliggjør første artikkel. Fonnhvelvet i Kristushvelvet, med Kristus som kjemper mot de onde makter. Det er innledningen til annen artikkel. Født av Jomfru Maria. Pint under Pontius Pilatus. Korsfestet. Død og begravet. Nedfor til dødsriket. Oppsto fra de døde tredje dag, oppfor til himmelen. Fonnfeltet i Hellig Ånd-hvelvet som viser dåpen. Jeg tror på den Hellige Ånd. En hellig alminnelig kirke. De hellige samfunn. Syndernes forlatelse. Kjødets oppstandelse. Solsenteret som stråler ut over den veldige bildesyklus symboliserer trosbekjennelsens siste ledd, det evige liv.